Dette synes jeg litt rart, da. Ja, det for å kjenne at vinduene nye. Men må ikke ta de? Oh, nei, nei, nei. Hvorfor kan du ikke ta de? Nei, det ikke vinduet nytt lenger, vet du. Det ser mye bedre ut. Nå synes jeg at det ser ut som det ikke ferdig, når utsiden alle ser at dette huset her ikke er ferdig. Så du vil heller ha disse lappene på vinduene og alt sammen, for at naboen skal tro at du fortsatt pusser opp når huset ser så jævlig på utsida? Virker jeg så koko? akkurat da var det jo litt koko. Nei, jeg så gær. Her var det i hvert fall litt hyggeligere, da. Men det er jo ikke noe kleskap her, for eksempel, så jeg har jo alle mine ting. Hvorfor har du ikke satt opp kleskap? Hva er det for noe? For jeg er ikke... Det er hundens seng. Jeg er ikke... Æsj! Du, ja, men se på dette her, da. Ja, men det er en hundeseng. Ja, men fy fara, det er jo skikkelig disgusting. Han er jo veldig mye på at vi skal flytte sammen, så der har jeg jo satt ned foten, da. At det skjer ikke, først det blir noe ordning på huset her. Så det er vel det ultimatumet jeg har stelt, kan man si.